Caralho, velho. Ó, ó. Que hora. Viu você com nós, ó. Ó lá, gravando. Tá? Que pizza é esse doce? Gratulerer med dagen. Hvorfor gjør det det? Du, den her, det tror jeg er Alstø kommune sin egen sånn turkonkurranse som de har arrangert. Du vet jo, det ble jo ikke noen borgertog I år, så de har vel tenkt at folk skal gå på tur og skanne denne koden her, og kanskje sende inn et bilde fra når de på tur også. Men det står, skann QR-koden med din smarttelefon. Hvordan all verden kan det bli et borgertog? Altså, det ganske enkelt. Du tar bare opp telefonen din, retter kamera mot den firkanten der, Og så lander du på en nettside der du både kan ta quizzen, vinne kule premier og sende inn bidrag til 17. mai-sendingen som vi skal ha. Vinne kule premier? Altså du bare gjør sånn her altså? Ja. Rett og slett. Det må jeg prøve. Her står det jo, ja, 17. mai-tur. Gratulerer med dagen og det her. Ja, og de her turpostene de søtter ut på 13 plasser rundt omkring I kommunen, så det rikelig med muligheter for folk å gå på tur. Og her står det, send inn din 17. mai-hilsen, står det. Og de her turpostene, de allerede hengt opp, så fra du ser denne videoen, så det bare å ta på seg turskoene og gå på tur. Ok, god tur på 17. mai. God tur.